Da prøver vi igjen. Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg har et eller annet, først hadde et lydproblem, og så får ikke kameraet mitt til å virke, så da får vi kjøre kamera på datamaskinen. Så, men hvis det nå fremdeles er noe som er, så kan dere jo si hei. Og så er jo det veldig hyggelig. Vi skal ha norsk ost i dag. Vi skal ha chèvre, for sesongen er jo straks, eller ikke straks i gang, den er jo i gang, jeg har jo osta her. Så to stykk, som sagt, ja, de er handlet på gutter på haugen, det stemmer det. Vi var tidlig ute med ordre på det, så jeg har masse, hvis du ikke vil ha fått tak i, og lurer på om du skal prøve på det, og du bor i Oslo, eller i Oslo omegn. Så da er det altså, det der er lille aske, og det her er kubbeost fra henholdsvis bosysteri på Høgjern, Undheim, og fra Ruslotten, ysteri i Hol, i Hol. Det er det, jeg synes jo det at det, disse her geitostene kommer tidligere og tidligere og holder på lenger og lenger, så det er jo bare siden oktober at det siste forsvant ut, så jeg synes jo det at sesongen blir strekt her, men det er jo kanskje en naturlig utvikling, det vet jeg ikke, sånn er det nå. Det forbinder jo litt sånn chèvre med vår ei da, og sånn så og ute har vi jo hatt minus 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 grader har vi vært nede i, og det er ganske kaldt til Oslo, jeg vet. Nå er det vesentlig mildere, og fra morgen så er vi jo på pluss, for det passer flott at det kom sånn 20 centimeter, 30 centimeter snø nå da på siste dagene her, denne uka. Så det er sånn typisk det. Så, vel, det var noe det. Vi skal snakke om ost, vi skal snakke om chèvre. Det har jo skjedd en del da på den fronten i Norge. Vi har jo hatt geite siden, ja, vet ikke, tidenes morgen, umyndelige tider, så det heter. Og vi har laget ost av den melka. Nokre har faktisk laget hvitost bare som et nødvendig ond for å få myse til å koke brunost. Andre har tatt vare på den hvitosten og sånn som i en verdi i seg selv, og det har den jo. Så det har vi holdt på med ganske lenge. Og så har vi jo liksom, muligens, vet ikke, jeg vet ikke hvem som var først, blitt litt sånn inspirert av Frankrike og chèvre, altså da, som kommer fra hvitt område i Frankrike, ikke bare for Loire, selv om kanskje vi i viss grad forbinder chèvre med Loire, men du har Loire, den gruppen, du har chèvre i Loire, og i hele spektret, liksom sånn fra sør-vest, altså rundt Cognac-området og innover der, og ut mot hva heter det, Brest og Bretagne heter det, og så hele dalen østover, og så svinger han sørover, og så er det over i Burgund, og det er masse chèvre på i grensetraktene mellom Loire og Burgund, helt sikkert ikke Burgund, men altså sånn opp i, til og med opp i Savoie, i Provence, og så vestover hele veien, på slettene med Pyreneene, men ikke så mye nord for Loire-dalen. Og så har jeg sikkert sagt dette her før, sånn, og min teori på det er jo det at det var så langt araberne kom i sin tid. De stoppet der, og de hadde geiter, de lagde geitost, og så ble de noe slått da, husker jeg ikke, slager vi på et je, eller hva heter den byen som ligger lenger nå, det husker jeg ikke, men en eller annen plass imellom det. Og så trakk vi seg tilbake, og da forlot de både geit og ysteutstyr og alle mine sånne ting, så da måtte de lokale ta over det, og det har de jo da gjort. Og det er muligens derfor at det blir forbindet så mye med Loire, men som sagt, de lager altså geitost, chèvre over hele
Frankrike er fra syd for Loire. Du finner noen geitostprodusenter i Alsace også. Så de er bra dit, så det er ikke noe å si på det. Så, og så har vi jo plukket opp denne trenden da, og det lurer faktisk, jeg vet ikke hvem som først, men jeg lurer på om det var Tine og Haukeli som gjorde det først. Og så har jo det kommet etter, i dag har vi Bo fra Høgjern, altså Undheim, og så har vi Jarl og Rakel på Ruslotten som har Osta. Så har jo Grindal sin Myrøl som kommer litt senere, det er også en sjef. Og så har Lofoten, vet ikke det da, sin Sommersnø, som jeg ikke vet om er på markedet enda. Og så er det en liten fin produsent oppe i Nordreisa vel, som Strømmen går, som lager Strømmen skjev. Veldig fin skjev det også, som jeg tror er ganske lokal, og som jeg ikke vet om er på markedet enda. Det har jo litt med når geitene kjea, og så skal det gå litt tid der de skal ta seg av sine avkom, og så blir de skilt, og så, eller kjea tatt fra de, og så begynner de sammen etter hvert å melke. Og det skjer tydeligvis litt sånn tidligere og tidligere. Da. Så, ja, det var jo det. Bo, altså ingen av disse to ostene er ysta av egen melk da, for å si det sånn. Bo han får fra bonden på Aurenes, jeg vet ikke om han heter Aurenes, men det ligger jo der, altså ysteriet ligger jo inne på tunet der, så han får sånn sett melka over tunet. Ruslotten, de hentet melk hos en geitebonde litt lenger fram i dalen, vel i Hove, oppe i bakkene der, som heter Øvre Jordet. Er de da der som passer mellomrom for å hente melk på tank og kjøre det ned igjen til ysteriet. Så sånn gjør de det. Begge de to her, og alle faktisk, tror jeg. Alle gasskjevrene, i hvert fall de som jeg da nevnte, er ysta av råmelk. Det synes jo jeg er all right. Haukeli er det ikke, men det er jo et tineforetak, så det, sånn er det. Så begge disse her er ysta av rå gjetmelk. De er helfeite, så det heter. Og de er forholdsvis unge. Det er bare 14 dager siden i Bo begynte å yste. Skal vi se, vi kan gjøre sand. Altså kubbeosten, den er produsert eller ysta 26. januar, og den er pakket 3. februar. Så 6 og 4 er 35. 6-7-8 dager den da modna før den er blitt pakket. Og nå er vi kommet til den 18. februar, så da er det 16 dager siden den var 15 dager siden den var pakket. Bosin er nok ferskere enn det, vil jeg tro. Så i og med at det er 14 dager siden den vel var ysta, og at han fikk den første melk av den spebegynnelsen, så det. Så da tenkte vi starte der, fordi at den er jo yngst, og sannsynligvis da ferskast. Det er jo to åpenbare forskjeller på disse her. Ja, to åpenbare forskjeller på disse her. Det ene er forma, det ser jo alle, det her er sylinde. Den er litt sånn skjevet han i pisa, så hadde den fortsatt oppover der, så hadde det jo vært sånn. Så den er litt sånn forskjøven i forma. Jeg vet ikke hvorfor det har skjedd. Og den her er jo rektangulær. Før var den jo rund, det er jo derfor den da heter kubbe. Og så når de har endret navn da, så har de også, altså etter at de har endret navn, så har de endret litt formen på den. Så den blir jo på en måte liksom sånn ostemasse blir puttet inn i form, og så sånn, klapper sånn at det er tett, og så blir den
da kjører vi ut. Det har jeg vært med på å gjøre. Det er håndarbeid, det er tungt arbeid. Ja, tungt om det er akkurat det er så tungt. Men det er mange prosesser for å få laget osten, og det tenker vi kanskje ikke på. Og alle prosessene er håndarbeid, sånn mer eller mindre. Og den andre forskjellen, det er jo at den der, den har sot, den får sot, eller aske, derfor heter den lille aske. Så, mens den her er rein, melksoppkultur, altså det er det jo på begge to, det var litt dårlig baklys her, liksom sånn, skal vi se, hvis får jeg det her til nå da, sånn, der ja. Ser dere at den er litt sånn skrukkete? Det er typisk melkesopp, og det ser dere sånn sett kanskje på den her også. Ja, litt sånn på siden. Ja, på den siden her. sånn skrukkete. Det er melkesoppen. Geotrichum candidum. Heter noe det da, på fint eller på latin. Melkesopp på norsk. Vi bruker det ordet, i resten av verden så bruker vi altså geotrichum. Så hvis dere kommer over det en eller annen plassen, så er det melkesopp. Og den finnes naturlig i melka, så hvis dere lar på en måte ost, eller osten, da lager ostemasse, og lar det stå naturlig på ved sånn 12 pluss grader, så det er en ting. Ikke arrestere meg på det. Så begynner den å vokse. Det er fint. Veldig nyttig liten sopp. Det der som blir brukt både på hvit møgg og på rødkjett. Så har den en funksjon for på en måte å bremse ned litt veksten av hvit møggen og rødkjett. Men her er den på en måte som en ren kultur. Ja, så liksom sånn. Ja. Så lar vi smake litt her da. Ja, ganske fast. Det her. Sånn, og litt sånn, det er jo litt sånn, veldig sånn loarost. Altså litt sånn smuldrette. Den var veldig smuldrette. Se, den er fersk, for her er ikke noe liksom sånn ut. Kjære venner. Der, kanskje. Ikke noe. Sånne kameraer er vanskelig, og det var ikke så godt å se på grunn av motlyset. Men her er det ikke noen sånn nedbrytning rett inn i den skapet, det betyr jo at den er ganske fersk. Sånn. Den er veldig fersk. Den er utrolig delikat. Veldig balansert. Sånn perfekt salta. Rein melkesmak. Litt sånn krem bak i der. Ja, sitter lenge. Utrolig god. Men jeg tror den blir bedre. Jeg viker det sånn til. Så pass nå på det da. Når, ja, det er ikke sikkert det står produksjonsdato, for den er ikke emballert fra ysteriet, men det skal i grunn butikken vite, for det skal følge med ostene når de er laget. Sånn at, og det har jeg sagt tusen ganger før, er vesentlig mer interessert i når den er ysta enn når den har eventuelt sånn utløpsdato. Altså, det er ikke jeg så opptatt av, for det greier jo å lukte meg til og smake meg til om det her smaker godt eller ikke godt. Hvis du vet hvor gammel den er, så kan du ha et forhold til hvordan det her skal smake, i hvert fall hvis du har smakt litt ost. Det at den er best før en eller annen dato, det er jo en sånn subjektiv grei som ysteren har satt, og det sier jo ingenting om
hvor gammelt det er. Hvis ikke den da har, er det sånn at den er 12 måneder, så parmesan og comté og alt postene og alle mulige sånne ting, de kommer jo i 12, 18, 24, 36 måneders alder, så da vet du jo sånn noklunde hvor gammelt det er. Da er det i hvert fall det, så kan du nok legge på noen måneder for logistikk og for alle mulige sånne ting. Sånn, så ser jeg at svigerinnen min er på her for å ha gitt et smil, hei Marit. Lykke til med Fredrik i Spania i dag. Det skal vi se på etterpå. Tilbake til osten. Veldig fersk, veldig ren, veldig delikat, litt sart, litt smuldrete, og kan ha godt av i alle fall en vike til, vær så god. Sånn er det, skal jeg bare ta bort den der, sånn at dere slipper å se på den. Anbefaler å prøve det, men du kan godt, ja, altså, hvis du vil ha den helt fersk og fin, så er det kjempebra. Hvis du vil ha den litt mer moden, så vent litt, for det er jo bare 14 dager siden Bo begynte å yste, så du får liksom ikke noe eldre oster akkurat nå. Så du er nødt for å vente. Du kan gå og kjøpe den inn, og ha den liggende i kjøleskapet, men ikke liksom sånn du har begynt å spise den, la den ligge sånn heil. Sånn det er. Så skal vi smake litt på kubbeosten. Den er litt mjukere. Her er det litt mer skorpe. Den er eldre, så her ser dere at her var det litt sånn nedbryting. Skal vi se. Ja, det ser dere ikke, men litt nedbryting innenfor skorpa, litt melkete. Så skal vi ta den litt lengre inn, sånn, for da er det litt fastere. Og her ser dere, her er det litt mer sånn smuldrete kjøp. Men nå massakrerte jeg veldig osten av det, men sånn skal dere gjøre. Ja, her har du litt mer modenhet, litt mer sånn fylde, litt andre, litt sånn fjøs, og ikke så mye geit. Den er veldig mild, den er veldig delikat, og fantastisk fin balanse her. Her er det mer salt, den er saltere enn en chèvre, så salt eller umami, det er vanskelig å skille de to, så det er, men fantastisk god den her også, ja, jeg får bare ha mye unnskyld. Når den er litt sånn rennende inn under skorpa. Det synes jeg er flott. Da har det med nedbryting å gjøre. Og da er det melkesoppen som har fått lov til å bryte ned osten. Og det skjer fra utenfor og innover. Så det kan være et par millimeter eller sånn. Avhengig av hvor lenge. Hvis det er mer enn noen millimeter, så har melksoppet fått løpe litt løpsk, og det skjer av og til. Sånn er det. To utrolig delikate, rene, balanserte oster. Kubbeosten er litt mer moden, for det skulle bare mangle, i og med at det snart en måned siden den ble produsert, i hvert fall. Godt og vel 3 uker. Og den har mer salt i seg. Lille aske. Den er ferskere, ren, balansert. Den også fin melkesmak, men litt ung, litt fersk enda. Så den har godt av
og ligger ei like, eller kanskje to til den. Lille aske er generelt veldig holdbar, så det er ikke noe farlig med det. Men hvis du vil ha disse ostene veldig ferske, og på en måte kjenne på hvordan det er nesten bare ostemasse i sin rene edle form, det er fantastisk godt, så smak på den, for da får du på en måte et inntrykk av hvordan det er. Mens da kubosten gir deg litt mer sånn, punch i positiv forstand. Ikke det at den biter noen plass, men den er litt modnere. Så den har litt mer smak, den har litt mer salt. Er du glad i salt, så skal du velge den. Og så er ikke den sånn oversalta, på ingen måte. Altså, den er ikke plagsomt, den er fint salta, men det er mer markert der enn på den andre. Så, to fantastiske oster. Det er familiens to favoritter her. Så ikke noe å si på det. Og det har ikke et vondt ord sagt om de andre produsentene. De er litt vanskeligere tilgjengelige og litt senere på året. Men disse to her begynner vi alltid med nå når det er blitt lysere. Vi ser litt i våren, selv om snøen er djup. Så får vi se da på mandag om snøen er like djup. Så det var vel det. Da er jeg på 25 minutter. Neste vike tror jeg faktisk at vi skal tilbake til Frankrike, for jeg har to oster i litt sånn mini-format. Det ene er en mini-revolution fra Savoie, og den andre er en mini-sommatrin fra Burgund, Yon, departementet Yon, som ligger litt sånn rett nordøst for Chablis. Så har dere plassert det. Og som jeg synes skal bli morsomt å prøve, fordi det er nye varianter av ellers gamle etablerte oster. Så de har jeg liggende. De handler jeg med meg fra gutta på haugen, så de har de. Der går det an å få. Så det er jo på sett og vis to forskjellige, samtidig som de er samme familie. De er rødkitt begge to, men revolusjonen er jo sånn tradisjonelt veldig mye mildere enn Sommatrin, som er Epoasses sin lille bror. Men det er neste torsdag. Det er 2500. Jeg skulle hatt kurs, men det har jeg ikke lov til i Oslo. Så det er avlyst. Så da blir det streaming på neste torsdag. Vær så god, Bo. Gleden er på min side. Du er veldig flink å lage ost, du også. Så det skal du ha. Så vi kan prate oss til morgen. Det er fredag, og så kan du snakke litt ost da. Så, vel, det var det. Da skal jeg liksom vin til. Som en jobbla, gjerne. Alt fra sambri til sansær til puy-fumé, og så kan du velge dyrt eller billig, alt dette som hva du synes er anledning av lommeboka og sånn snakker, eller ja, det er standardvalget. Og så er det jo slik at hvis du får en chèvre fra Burgund, Charolais for eksempel, som er en fantastisk ost, ja, så vil de si du skal drikke chardonnay. Så sånn. Så, men kanskje den liksom sånn hvis det er one fits all, så er den som en jobbla. Så sånn er det. Takk for nå, velkommen igjen på neste torsdag. Ha det så godt!